Vi er i sentrum på treet. Dere ser, her har denne kronglete veksten startet som liten unge, og lagt på seg og blitt til det han er i dag. Vi har den delen som sitter helt ytterst mot yteveien her, og innover de første 10-12 centimeter, det har Godal definert som ramtre. Ramtre, det er det som de brukte i dør og vindueskarmer, ekstremt utsatt for værpåkjenning. Og så ser du at den midten her har ingen verdi. Det er jo sprekt, og hvis du hadde sett den igjen, det er vi har den skrevet. Får han en stokk som er litt lenger ut. Han har kjørt en parallellskur og fått stående åringer, og har da sagt at han har nagleved. Han har fløtt seg litt opp her og funnet en bit som er fullstendig uten kvist, men cirka en meter lang. Og det var nagler rett og slett til å bruke båt. Årerett ved, altså åringene står lodderett, og da får du ytterklemt dem sammen. To båtbord, karakteristisk, forholdsvis lite kvist, godt utmalma. Kort båtbord, han har tatt vekk, han likte nok ikke disse to her. Og sagt at dette bruker vi til skott og tiller i båten. Helt ut mot ytterst i tre. Det er ikke igjen nesten kjerne. Det er så vidt du kan se litt her. Det er årer. Og så har han rett og slett skrevet at det er en bakhorn. Altså, den var det vel forskjellige bruksområder på.